Da skal vi gå videre til et annet veldig inspirerende tiltak, nemlig rekrutteringspatruljene. Og vi har jo allerede fått møtt og sett mange fine ungdommer I dag, og vi vet jo at de historiene de forteller hverandre, sånn som både Ellen og flere har vært inne på, om hvor bra det å jobbe I disse tjenestene, det har en helt egen troverdighet og overbevisningskraft. Selv om mye av det vi voksne sier kan være viktig nok, så det ingen tvil om at de historiene ungdommer deler med hverandre, de har særlig gjennomslag. Så vi veldig glad for at vi har Hana Shala til stede I dag. Hei, velkommen. Velkommen opp på scenen. Og du skal da fortelle litt om erfaringene fra rekrutteringspatruljen I Oslo. Ja. Men vi kan jo også si at de første patruljene ble etablert så tidlig som I 2006 I både Trondheim, Bodø og Drammen, som var den kommunen jeg nevnte I stad. Men som sagt også I Oslo, og nå vil vi gjerne høre litt hva du synes om hvordan det har fungert, og om du gjerne har noen gode råd også til andre. Ja. Vær så god. Tusen takk. Først så vil jeg bare si takk for invitasjonen. Det har vært veldig hyggelig å høre på alle sammen, og at jeg får presentert, det bare kult. ja, som sagt, jeg kommer fra rekrutteringspatruljen innenfor ja, helse. Helsefagpatruljen, og jeg skal ha en liten presentasjon for dere og presentere hvordan vi går rundt på andre skoler og presentere for 10. klassinger og første videregående for å da rekruttere dem som lærlinger da. Ja. Så jeg vil dere liksom skal se for dere at dere 14-15-åringer, 16-åringer når jeg presenterer, for den jo da egnet til dem da. ja, så som sagt, jobbvinner, så det jo, vi vil jo ha de beste fagarbeidene til våre nærmeste. Da. Hvem vi? Vi? Som sagt, vi en gruppe på 5 jenter som da har gått rundt på skoler og presentert. Da det bare kort om hvem vi det dem. Vi en blanding, vi har vært en blanding av både lærlinger og ferdigutdannet og gått rundt og forklart hvordan og hvor vi har vært ute I praksis da. Ja. Hva gjør en helsefagarbeider? I denne koronatiden som vi har vært I nå, så vet nok alle at vi har jobbet mye med smitte. Så det jo det første bildet som kommer opp, det smitte. Vi har jobbet veldig mye med hygiene, hvordan kle av og på seg når man skal inn til en pasient som enten har påvist eller mistanke om korona. Og ikke bare korona, men andre smittsomme sykdommer. Da. Vi driver mye med personlig hygiene for pasienter som ikke har mulighet til å gjøre det selv. Vi driver også med sosialt arbeid, altså det å snakke, kommunikasjon, det å sitte med eldre og mennesker som ikke har mange å snakke med I løpet av dagen. Vi driver mye med vitale målinger som blodtrykk, puls, respirasjon og lignende. Ernæring en stor del av dagen vår, og medisin. Hvem kan bli en helsefagarbeider? Hvem som helst kan bli en helsefagarbeider, det ikke noe tvil om, men noen egner seg det bedre enn andre. Og det jo fordi mange har ulike egenskaper. Så jeg skal vise dere 2 videoer nå, der jeg på begge videoene med en beboer av meg. Og jeg vil at dere på en måte skal se hva som kommer frem da. Du må strekke ut armen, da. Ja, men jeg gjør jo ikke hånden. Og så kommer du nærmere. Jeg vet jo! Jeg tar hånd for 2. Og så må du lene deg bakover. Åh! Holder jo på å falle. Skjønner du ikke alvor av mennesker? Og da lener jeg meg bakover. Nei, ikke. Ta hånd. Åh! Åh, hånd til hånden min. Du, altså. Eva, skal du sitte på fanget? Eva, skal du sitte på her? Gjerne dere. Nei, det synes jeg ikke noe. Du kjører meg. Nei, nå. Hvor vil du kjøre meg hen? Jeg må skjøre meg. Jeg orker ikke mer. Jeg gjør ikke mer. Opp og stå, Eva. Jeg kjøpt, altså.
Der kan dere se at jeg har det mye, jeg har moro på jobb. Jeg bruker mye kreativitet og humor på jobben min for de som kanskje bare sitter og ser i en vegg eller ut av vinduet en hel dag da. Så det jo noen egenskaper man bør ha. Noe jeg ofte forteller mange at det handler ikke bare om humor og at du må kunne fagkunnskapene, du må kunne, men det handler om å være tålmodig. Du jobber med mennesker som kanskje ikke like raske, som ikke klarer å skifte bleien sin, som ikke klarer å gå på do selv, som kanskje litt tregere til å gå. Så man må være veldig tålmodig både med seg selv og med andre. Da. Så det jo veien til å bli en helsefagarbeider, og hva må til? Det som må til da der dere står nå, som førsteårs videregående innenfor helse, og da skal dere videre velge helsearbeiderfaget, som ett år til med skole. Etter det så går dere da 2 år lærling, og det betyr at dere sitter ikke bak en pult lenger, men dere sitter på jobb. Sitter ikke da dere står og arbeider på jobb. Og da får dere lønnet arbeid. Dere får lønnet opplæring, dere får lønnet skole. Når du drar på jobb, så kan du tenke deg at ok, jeg på skolen nå, men jeg får betalt for det, og jeg lærer av det jeg har, altså jeg kan praktisere det jeg har lært på skolen tidligere da. Etter dette så tar du noe som heter et fagbrev, og da har du mulighet til å ta et påbygg, som da et studieår. Da. Et år med alle studiefag som du trenger for å oppnå studiekompetanse, og da gå videre på universitet eller høyskole. Det noe jeg har gjort. Jeg ferdig med påbygg og går nå sykepleie første året, som man kan gjøre. Eller så kan du jobbe som fagarbeider innenfor det du utdannet, eller bare på fagskole. Det noen krav man har, og det jo at du har minimalt med fravær. Du har bestått alle programfagene. Du har minst 3 i norsk. At du har god orden og adferd. Plettfri rulleblad. Og selvfølgelig motivasjon til å ville fullføre dette. Da. Vi har også muligheter når du går lærling og når du går andre året som innenfor helsearbeiderfaget. Da. Du har muligheten til å dra til Spania, for eksempel, andre året ditt på videregående, og da jobbe på et sykehjem, for eksempel. Og da ser man også kontraster i hvordan helse her, og hvordan helse der, hvordan man jobber her, og hvordan man jobber der. Og så har man også dette med språk, sånn som dere tidligere snakket om. Det jo ikke bare her problemet men også når man sender de der, da, at det kan være utfordringer. Man kan også jobbe på sykehus i Spania, eller så kan man gjøre det i løpet av lærlingtida, både første og andre året, vår, høst, første og andre året som lærling. Så har du mulighet til å dra til for eksempel Hellas, til Portugal eller til Danmark for eksempel, da, og jobbe der nede. Og da får man alt av det man trenger. Man får språkskole. Man holder seg oppdatert i denne fagkunnskapen og disse programfagene. Da. Så har man også mulighet til å konkurrere innenfor yrkesretningen din. Da. Her har vi jo Silje, og hun har jo kommet seg så langt som VM innen helsearbeiderfaget, som ganske imponerende. Og det jo ikke bare hun som kan gjøre det, det alle som ønsker det. En ting til der, at man har også mulighet på sykehuspraksis her i Norge. Jeg fikk mulighet til å dra på Rikshospitalet på hudavdelingen, og man har da også andre muligheter, da, som for eksempel gastro- eller geriatrisk avdeling, da, som veldig spennende. For det mange som får lærlingplass på et sykehjem eller hjemmetjenesten, så det fint å få en liten avlasting da, og kanskje lære noe nytt ut i praksis. Det jo veldig mange som veldig interessert i, ok, nå har vi hørt at det lønnet arbeid og lønnet skolegang, men hva lønna? Ikke sant? Og det jo mange ungdommer som tenker. Og lønna jo da 50% av en ferdig utdannet helsefagarbeider, som da vil si rundt 15-16 000, kommer helt an på om du jobber privat eller hvor du jobber, og
Og tillegget ditt da, selvfølgelig. Om du jobber kveld, natt, helg og helgedager da. Så vil jeg bare si at jeg som ferdigutdannet, og mange andre i Norge som ferdigutdannet, vil nok si det samme, at det et veldig givende yrke. Det er ikke bare at du gir, men du får det samme tilbake. Det at du gir noen hjelp, at du gir noen veiledning, at du kommer inn på morgenen og kanskje tar dem litt på hånda og sier at god morgen, nå skal jeg hjelpe deg, det hjelper dem i løpet av hele dagen. De demente eller ei, ikke sant? Alle kjenner på den følelsen inni seg. En historie som ligger ganske nært meg, da, hvis man kan si det, når jeg valgte som lærling å jobbe på 17. mai. Og jeg tenkte, liksom, 17. mai, da vil jeg jo egentlig være ute med venner, da, ikke sant? Men jeg tenkte, nei, i år skal jeg prøve å jobbe på 17. mai. Og da tenkte jeg, vi har en pasient som veldig dement, i den grad at man nesten ikke får kontakt med henne i det hele tatt. Og hun har vært litt utagerende, litt urolig. Ellers på 17. mai så valgte jeg da å ta henne med ut når korpset spilte, og alle skulle synge «Ja, vi elsker». Og det var da noe ble trigget inn i henne, og hun begynte bare å gråte. Og det var på en måte en helt annen side av det vi har sett henne tidligere. Hun har alltid vært utagerende og har hatt veldig vondt, da, virker det som. Men når hun kom ut og hørte «Ja, vi elsker», så virket det bare som at «Ok, nå har jeg det bra». Ikke sant? Nå gjør de noe jeg elsker. Nå hører jeg at de synger noe jeg kjenner til, da. Så det sitter alltid. Altså, jeg begynte å gråte sammen med henne, altså. Det skal sies. Men ja, den historien ville sitte inn i meg for alltid, hvis man kan si det sånn. Hvis dere har noen flere spørsmål, jeg kan selvfølgelig spare på noen nå, men vi har da også en Snapchat til mange av elevene som bruker Snapchat og sosiale medier. Så har vi også en mail da, som vi pleier å svare på innimellom. Yes, da vil jeg bare takke for meg. Takk for at dere hørte på. Hvis det noen spørsmål, så er det bare å stille. Tusen takk, Hanna. Du har fortsatt et spørsmål. Ja. Hvilke spørsmål får dere fra elevene når dere ute i ungdomsskolen? Hva det de opptatt av? Som tidligere sagt, så de veldig opptatt av lønn. Jeg skal ikke lyve og ikke si det. Nei, altså, de veldig opptatt av lønn, men de også veldig opptatt av hva vi gjør, fordi de ikke helt skjønner hva det vi gjør. Fordi alt de hører av foreldre, av folk rundt, jo at de vasker rumper. Nei, det er en del av dagen, men det ikke bare det. Men det ofte hva gjør vi, ikke hvor vi og alt det, men som regel hva. Ja, det som regel det. Ja. Det noen i salen som har spørsmål? Vær så god. Ja, enda et spørsmål her. Gjør det noe spesielt for at guttene skal søke? Altså, vi vil jo selvfølgelig ha flere og flere gutter, og som regel på PowerPointen så pleier vi å ha menn i helse-videoen, og prøve, på slutten av den videoen så står det jo «Er du mann nok til å jobbe innenfor helse?» Så da går vi pleier å være 2-3 stykker, så da går vi liksom og stiller oss ved siden av en gutt og tar ham på skulderen og sier liksom «Føler du deg mann nok til å jobbe innenfor helse?» Så det liksom, man må jo bruke litt humor, ikke sant, med disse elevene, for det jo ikke alltid de. Men ja, vi går ofte og snakker mye med dem og spør dem mye. Fordi som en kvinne, og det mange kvinner som vet at vi skapt for omsorg på en måte, mens menn mer skapt for sånn barske menn som ikke kanskje tenker over det. Så ja, vi snakker veldig mye om det. Så veldig bra. Ja. Tusen hjertelig takk. Kjempegøy å høre. Og enda et spørsmål. Det jo veldig gøy da. Hva det beste med å være helsefagarbeider? Det beste med å være helsefagarbeider, jeg vet ikke. Altså, det så mye. Jeg tenker det beste jo det å få møte nye mennesker og hjelpe dem gjennom det vonde og det gode, på en måte. Altså, være der når livet tar slutt, og være der når noen blir født. Altså, vi jobber jo overalt. Så det vel det, da, at det stor variasjon.
på ting. Mm. Ja. Kjempefint svar. Tusen hjertelig takk skal du ha både jo, for I dag og for den jobben du gjør når du ute hos ungdommene. Det kjempeviktig og bra for oss. Yes. Og en liten oppmerksomhet til deg også. Vi heier på deg og resten av gjengen. Takk skal du ha.